Nå blir det altså Bergens første Elvis-festival. Kan du fortelle litt om hvordan denne utgaven blir? Ja, dette skal som alt I Bergen være litt spesielt. Jeg ønsker å samle lokale musikere, unge musikere, nye generasjoner med musikere som liker å spille Elvis, som har en forkjærlighet for Elvis, og spiller den med kjærlighet og respekt. Og sammen med at jeg har en gjest fra USA, en fantastisk artist, Terry McJeffrey, som skal spille. Og nå blir det altså Elvis som gjelder I 4 dager fremover på flere scener I Bergen, og et høydepunkt vil da kanskje være I Grieghallen på lørdag. It's now or never. Jeg vil at dere skal ta på ekte Bergens vis kraftig imot med big hand of applause Terry McJeffrey! When my baby does what she does to me I climb the highest mountain I've ever seen since she cried ooh-wee. It's getting late The first ever Bergen Elvis Festival. That's awesome. And take the opportunity to say thank you to Helge. Helge, where are you? Yes. Hey, you're working the bar? Oh, okay, the VIP lounge. I got it. Okay. I want to thank Helge for putting this festival together. What an awesome, great idea. Da skal jeg først få lov til å ønske dere hjertelig velkommen til Bergen Elvis Fest 2023, første gangen. Og det ikke dårlig. 46 år nesten etter at Elvis gikk bort, så skal vi prøve å starte noe nytt I Bergen. Jeg vet ikke om det sier mye om bergensere, men... Uansett. I dag så vi samlet her for egentlig, som jeg sier første gang, og egentlig den som mannen bak det hele. Han heter Helge Kvamme, og han skal jeg få be om å komme ut på scenen her nå. Helge, vær så god. Ja, tusen takk for og hjertelig velkommen til denne første som Pål Sandbergen. Elvis Fest. We'll be right back.
This is awesome. What a beautiful city this is, huh? Yes. Just beautiful. It's sunny, and then it snows, and then it's sunny, and then it snows, and then it's sunny, and then it snows, and then it's sunny, and it snows at the same time. It's awesome. We love it here. So welcome to the very first Bergen Elvis Fest. I've got a feeling there will be more after this year. God bless you.